dumme! Jeg kommer og sier ditt dumme, ikke at vi... Hva faen sa du? Hva faen mener du gale tracksuit min, mann? Det er på film, bro. Hva mener du med gale tracksuit min? Martin, Rone. Tracksuit er fett, bro. Hei, hør her, kar. Hør her. Snu deg. Du er på film. Hva mener du med gale tracksuit? Ikke kom her og spør om penger. Hold kjeften din, mann. Ikke kom og spør om penger. Hold kjeften din! Ikke kom og spør om penger. Ja, det skal du få lov til. Hei. Se på meg. Hæ? Se på meg når jeg snakker til deg. Ja, hva lurer du på?